Vel, vi tenkte vi kanskje kunne lage denne episoden litt kortere. Og vise Animaniacs i reprise. Åh? Jeg liker det. Her kommer Animaniacs. Og vi syns at vi en maks. Bare si med og slapp av. Litt latter gjør deg glad. Nei, nei, vi kan ikke gjøre det. Og ja, vi kan slutte tidlig og vise noen flere Animaniacs repriser. Ja, det er vi. Vi er helt gale, kjent ikke normale, superoriginale, Animaniacs, sangen er snø.